I mai-nummeret av Natt og Dag handler det om Norge. Vi har gjennomført intervju med forsvarsminister Faremo og snakker om terror og situasjonen Norge I dag. Vi har gjort en stor feature hvor vi har intervjuet forskjellige personer I forskjellige posisjoner, ekstreme som politiske og akademiske. Den saken endte I et stort intervju med Tore Tvedt, Norges kanskje mest kjente nynazist, hvor vi diskuterer konformitet og det å opponere mot velferdsstaten Norge. I tillegg ønsket vi å samle lederne for de unge partiene, og en gang for alle ha en samtale med de som faktisk skal ta beslutninger I fremtiden, om hva Norge innebærer I dag, og hva det verste som kan skje med sosialdemokratiet Anne Solsvik, Unge Venstre, leder deg, det ungdomspartiet til Venstre. Det aller beste med Norge nok alle mulighetene man har, altså alle de sjansene man har for å kunne gjøre noe bedre, det at det ligger så åpent der for en. En endring jeg kunne ha gjort, og det ville vært å virkelig gjøre noe for de som sliter med rusproblemer I dag. Det en gruppe mennesker som et utslag for en politikk som ikke fungerer, og det å ta tak I det og gjøre om på det systemet og virkelig gi de den behandlingen eller den oppfølgingen de trenger, det vil jeg ha gjort med en gang. Henrik Asheim, jeg leder I Ung Høyre. Det beste med Norge at det ganske stor toleranse I Norge. Det lov til å være mørk eller lys I huden, det lov til å være homofil eller heterofil. Det ganske store muligheter for folk, så det nok kanskje det aller beste nå. Hvis jeg kunne gjort en endring, så skulle jeg gått løs på janteloven I Norge. Så skulle jeg sagt at det skal være lov til å være flink til noe I Norge. Du skal være stolt av den jobben du gjør, og alle mennesker flink til noe. Og de bør få lov til å vise det fram I stedet for å skamme seg over det. Ove Vanebo. Jeg formann I Fremskrittspartiets ungdom, som da overraskende nok ungdomspartiet til Fremskrittspartiet. Det beste med Norge tror jeg velstandsnivå, for det gjør at man har veldig store muligheter til å gjøre det man vil. Og mange vil sikkert tro at det der handler bare om materialisme og muligheten til å kjøpe ting som man har lyst på. Men jeg tror også at hvis du skal leve ukommersielt og kanskje bare ta det av familien din, så du nødt til å ha et velstandsnivå som gjør at du overlever og har det greit. Hvis vi forutsetter at jeg kan gjøre hva som helst uten at landet går skikkelig dårlig, så tror jeg faktisk at jeg vil fjerne inntektsskatten. Det ville gjort så mye mer med folks vilje til å jobbe og stå på. Det ville gjort at folk får bestemme over egen arbeidskraft. Og totalt sett så tror jeg også at det hadde påvirket frihetsgraden på alle måter ellers. Og den muligheten til å bestemme over egne penger betyr mye. Penger makt, og når politikerne har pengene så det de som bestemmer. Så det å gjøre at folk får beholde hele lønna, det hadde vært en drøm.